Hei alle mennesker, Thomas her. Jeg har gjort en stor feil som jeg har blitt påmint nå sikkert 20 ganger siden jeg kom på besøk til prinsesse Marte, som sitter her. Yes. I min forrige videoblogg så sa jeg at jeg gleder meg til å reise til Oslo. Og jeg sa at jeg gleder meg til å reise inn mot OC og møte Aune Alex. Og det jeg da beklageligvis glemte å nevne er jo at Marte skal også være med på toget. Hun har snikt seg med dog en annen avdeling enn oss. Hun slår på stortrymme og går på komfortavdelingen, mens meg og Ose sitter blant bomsene. Men hun skal være med, og hun skal være med og feste. Tydeligvis. Yes. Og jeg beklager dypt at jeg glemte nevne henne. Det er veldig feilt av meg. Så jeg har også lovd å vise fiskene til Marte. Marte er sånn akvariumsgeek. Yes. Og henger på sånn akvaforum og sånn kule ting. Og er veldig glad i fiskene sine. Og Veronica, blant annet, kommer også snart til å arve Børge. Har du ikke lov den? Bo Børge? Jo. Så må hun skal da sende opp i posten til Veronica. Uansett, håper dere har en flott lørdagskveld. Og igjen beklager jeg min lille glipp om at Marte ikke er med på Oslo-turen. For det var selvfølgelig. Og så er det that's it. Ha det fint.